Hva som det verste med å ha hund? Det ikke alle hundehårene som tilsynelatende legger seg overalt. Det heller ikke å våkne opp om morgenen, og så finner du at den helsikes kjøteren har spist opp den ene joggeskoen din. Og det heller ikke det faktum at du må ut på tur, gjerne 3 ganger om dagen, hver dag, uansett vær. Men ingen av de tingene der det verste med å ha en hund. For 5 måneder siden så måtte jeg ta min tyngste avgjørelse så langt. Da måtte jeg gi beskjed til veterinæren om at de skulle avlive hunden min. Han het Knudsen. Jeg har mistet hund tidligere, i 1990. Da var jeg 21 år, og jeg gikk på Forsvarets hundeskole i Drøbak. Den hunden hadde jeg hatt siden jeg var 7 år. Men det å få den beskjeden om at barndomskompisen min ikke levde lenger, den var ikke så tung som det jeg har vært igjennom nå. For det var jo ikke min avgjørelse å ta. Det var det foreldrene mine som måtte. Så jeg slapp billig unna. De siste årene Knudsen levde, så tenkte jeg stadig oftere på at den dagen ville komme. Den dagen hvor jeg som hundeeier måtte ta avgjørelsen om at nå var ikke det livet verdt å leve lenger. Du skulle på en måte ønske du kunne forklare det for hunden. For her har du et levende vesen som aldri har gitt deg noe annet enn ubetinget kjærlighet. Som aldri dømmer deg, selv om du kanskje ikke viser deg fra din beste side akkurat den dagen. Og som blir like glad for å se deg, selv om du bare har vært borte på butikken i 10 minutter. Og nå skal du altså ta avgjørelsen om at den ikke lenger har et verdig liv. Knudsen ble 12,5. Dyrlegen sa at det var sjelden at de så store hunder som beholdt helsa si så lenge. På slutten så tilbrakte han noen dager på dyrehospitalet inne i Oslo. Og planen var at vi skulle få han hjem og selvmedisinere han, og ta han med på juleferie. Men dagen før vi skulle sette oss i bilen og kjøre den lange veien til Sunnmøre, så ringer de fra sykehuset. Og veterinæren hun sa at han hadde sluttet å respondere på behandlingen de ga. Og de hadde også fått noen prøver som tydet på at han hadde kreft, antageligvis i bitestikkelen, da han hadde hovnet opp. Og da jeg spurte, ok, hva den videre behandlingen da, så sa hun at da måtte han kastreres, og hun var i tvil. Hun var faktisk i tvil om han ville overleve og bli lagt i narkose. Og da skjønte jeg at vi var ved veis ende. Så jeg sa at da setter vi oss i bilen, og så kommer vi inn og avslutter dette her. Da vi kom inn, så hadde de hadde gjort i stand et rom til oss hvor vi kunne være alene med han. Og de hadde tent levende lys, og de hadde dempet den andre belysningen. Så kom de inn med han. Han var veldig svak.
og han peip da han så oss. Jeg tror han hadde det veldig vondt. Og vi fikk sagt ha det til han. Vi fikk klappa Cosmen en siste gang. Og jeg husker jeg så det på øynene, jeg så det på blikket hans. Jeg så at nå ville han ikke mer. Nå var det slutt. Jeg tror det var da Knutsen var rundt 11 år at jeg liksom begynte å tenke en del på dette her med at han begynte å bli gammel, og at den der kjipe avgjørelsen begynte å nærme seg. Og jeg var ganske sikker på en ting, og det var at jeg kom til å gå i kjelleren. Jeg kom til å bli helt knust. Jeg kom til å gå i kjelleren, og jeg visste ikke helt hvor lenge jeg kom til å bli der. I begynnelsen så levde vi med spøkelset til Knutsen. Fortsatt hundehår som lå i kroker og kriker. Og før når det hadde liksom vært et irritasjonsmoment å finne de, så var det nå som å finne små skatter. Jeg er den som står opp tidligst her i huset. Jeg står opp 5:15 om morgenen. Og jeg husker at da jeg gikk opp trappa, opp til stua der hvor han lå på puta si, så pleide jeg å høre en sånn dunking i gulvet. Og det var halen hans. Han gadd aldri å reise seg, men det her var da hans måte å ønske meg en god morgen på. Den er borte nå. Og nå føler jeg som at jeg føler som at deler av sjela mi er borte. Jeg føler meg som en cowboy uten hest. Nå skulle jeg virkelig ønske jeg måtte ut på tur. Flere ganger om dagen, uansett vær. Hvorfor i verden skal jeg gå tur nå? Det føles helt meningsløst. Det er vel først når hunden vår dør at vi skjønner hvorfor vi fikk dem i utgangspunktet. De fyller en spesiell del av livet vårt. Det båndet du kan få med en hund, det er helt unikt. Jeg tror ikke du kan få det med et annet kjæledyr enn en hund. Jeg har ikke lagd den videoen her for å avskrekke deg som går og vurderer om du skal skaffe deg en hund. På ingen måte. Men jeg tror vi har lett for å skyve det her, den delen her, den skyver vi foran oss. Vi feier den under teppet. Den avgjørelsen her, det her er en viktig del av det jeg vil kalle et ansvarlig hundehold. Ta den avgjørelsen når den tiden er inne. Det er kanskje noen der ute som holder liv i hundene sine litt for lenge. For sin egen del, ikke for hundens, men for sin egen del. Jeg skal ikke rette noen moralsk pekefinger mot det, men Men mitt liv med hund
slutter heldigvis ikke med det kapitlet som het Knutsen. Det flere kapitler i den boka der. Og snart så skal jeg åpne et nytt kapittel. Og jeg gleder meg.